Here, on the weather-battered coast of Norway, lies Nyhamna. This is the location of the onshore plant for the Shell-operated gas field, Ormenlange. At Nyhamna, gas from Ormenlange is treated before being exported via the world's longest pipeline to the UK. At full production, Nyhamna delivers up to 20% of UK's gas needs. This is equal to Norway's total energy consumption. Ormenlange is one of Norway's most complex and technologically demanding field developments. No other Norwegian field produces such deep waters, under such tough conditions, and with such advanced equipment. All installations are located on the ocean floor at a depth of about 1,000 meters. Today, the natural pressure in the reservoir gives the gas enough velocity through the pipeline to be able to climb the long and steep ascent to Nyhamna. However, the more gas we recover, the more the natural pressure from the reservoir will drop. In order to maintain production on the field, we will eventually need pressure support in the form of compression. The increased pressure will give the gas the push it requires in making the journey to Nyhamna from the reservoir. Together with the license partners, Shell will decide which type of compression is most suitable for the Ormenlange field, either from a floating platform or as subsea equipment on the seabed. Until the choice is made, both alternatives are undergoing parallel planning. Ormenlange er en utrolig krevende plass, og bare det å sette en konvensjonell flyter der ute er faktisk en teknologiutvikling av seg selv. Og den blir også veldig kostbar i og med at det er utrolig tøffe værforhold. Det er veldig dypt. Derfor så var det mulig med Ormenlange å gå på et studie om det gikk an å plassere kompresjonen på sjøbunnen. Og det studiet ble da utviklet til en fysisk pilot som ble bygd, som da ble noe av det største som er teknologiprosjektet i Nord-Europa, har jeg skjønt. Og det har da faktisk kommet så langt nå at nå ser vi faktisk muligheten for å kunne bruke subsea compression på Ormenlange. Men vi har fortsatt litt arbeid igjen. Vi må holde flytterløsninger i livet inntil vi vet om vi har en mulighet på subsea compression. 2012 må vi ta et valg. Nå er vi på Nyhamna, på prosessanlegget til Shell på Ormenlange. Og vi ser et testanlegg som består av en testsite, eller en testbasseng. Og vi ser en prosessmodul bak oss, og nede i testbassenget så ser vi det som vi kaller for testobjektet, som et subsea kompresjonsanlegg som er tenkt installert, eller mulig installert på Ormenlange en gang i fremtiden. Her, Shell will qualify subsea compression for the Ormenlange field through a pilot project which involves design, construction and testing of a full-scale compression system. The subsea alternative for future compression on Ormenlange is the first of its kind. For the first time ever, the entire compressor station, including all power supply modules, will be located on the seabed. This is a groundbreaking development project that can ensure an increased recovery rate, quicker recovery of gas, and greater profitability for Ormenlange. Pilotprosjektet sin hensikt er å kvalifisere teknologien for subsea kompresjon, sånn at den kan ta til anvendelse når vi kommer opp til beslutningstidspunktet for konseptvalg på Ormenlange. Så det vi har gjort her, det er å bygge et testanlegg, et testbasseng, og en prosessmodul som kan produsere av alle de fremtidige mulige produksjonsscenarioene på Ormenlange. Og så skal vi kjøre den gassen gjennom subsea kompresjonsanlegget for å teste ut om anlegget vil fungere med gass. Største utfordringen med kompresjon på dypt vann er krafttilførselen, dybden og den lange avstanden ut der. Det har vært gjort lignende prosjekter tidligere med pumper, og det er også prosjekter som setter ned eller skal sette ned kompressorer. Men kraftforsyningen er absolutt den største utfordringen på et sånt prosjekt som dette. It has taken 3 years to raise the high-tech test center at Nyhamna. The equipment is of huge dimensions. The largest and heaviest module transported was the process module. It weighs 900 tons and serves as the pilot's laboratory. The 18-meter-high module came to Nyhamna on a barge and was transported through the onshore facility with extreme care and precision,
and with clearance of only a few centimeters in certain spots. A new hall was built in Egersund to house the pilot's components. Parts and components from many different suppliers have been assembled, thoroughly tested, and qualified in this hall. After this, the pilot was taken apart again before being transported module by module to Nyhamna in the spring of 2011 to be installed in the test pit. Here, it was assembled back together and completed mechanically. Nå vi i en fase hvor vi skal gjøre commissioning, altså klargjøring for testerne. Og når de ferdige, så blir det vannfylling og introduksjon av hydrokarboner i anlegget, og til slutt en test med, som om det skulle vært i live ute offshore. The project reached a milestone during the autumn of 2011, when the test pit was filled with seawater for the first time. It took 22,000 cubic meters of water to fill the pit. Shell has now reached the final stage of the technology qualification. The pilot will be tested with gas and condensate from Ormenlange in a closed loop. This includes testing the plant's performance, reliability and endurance. The results of the testing will be used as a basis when Shell, together with the license partners, decides whether subsea compression is the best alternative for Ormenlange. Ja, det er selvsagt en god del spenning og en veldig stor interesse for hvordan anlegget vil fungere. Men nå er det sånn at teknologikvalifisering er et program som består av mange delelementer. Slik at når vi kommer her til Nyhamna og skal gjøre den testen her, så det er den siste i en rekke av ting som er gjort forut for dette her. Så tilliten til at dette skal gå veldig bra er stor. Det er nok så sikkert at denne testen vil bli en suksess. The subsea compression project at Nyhamna represents a considerable technology leap. And regardless of whether subsea compression is chosen for Ormenlange, the test project marks an important milestone in the development of subsea technology. The pilot project at Nyhamna includes over 50 different technology qualifications. This technology can be used on the seabed, but also on platforms and onshore where one wouldn't want personnel involved, such as in Arctic regions. Det er ikke tilfeldig at vi gjør subsea compression i Norge. Det er et tungt fagmiljø som har tatt mye tøffe beslutninger på teknologiutvikling på subsea gjennom mange år, som blant annet har gjort norsk industri faktisk til en levere 50% av den globale etterspørselen på subsea-utstyr. I tillegg så har vi hatt store felt som Ormenlange, som faktisk har ryggrad til å bære teknologiutvikling. Og myndighetene har vært veldig klar på forventningene rundt at vi bruker krefter på det. Jeg tror det at det her må bli en viktig bidrag til å få tatt noe av de gassressursene opp som i dag ikke har vært mulig. Og det er helt klart viktig for å klare å ta opp enda mer av den vanskelige gassen som vi ikke har funnet enda. In a world where the demand for energy is increasing, we need smart solutions to be able to recover from the resources we already have. This is important for the development of the Norwegian continental shelf, where the challenge is increasing the value from each single field. A compression solution can be installed and operational on Ormenlange sometime at the end of this decade. This will contribute to delivering gas from the Ormenlange field to shore for many decades to come.